Det lukter granbar och grandis förar som vanlig. Planlag för sent och är för brak till att handla. Åke var skakar väl i bärt nove. Men far har varit på centeret och stjärt ett juletre. Utan tv-licens, ingen Disney på tv. Så sätter han sig ner med en whisky i näven. Om mumlar vi på höre på radio i steden. Och på pen läser de julevangelien. Det skedde i de dager att det gick ut en befaling. Fra kejser Augustus, en skikkelig hörling. Han hadde Augustus og plutselig fant han ut at hele verden skulle skrives i mantal. Josef dro fra Nazaret til Galilea, til Betlehem, en by som ligger i Judea. Han tok med seg kona, en høy gravid Maria. De rei på et jese som var fanlig på den tida. Maria var nervøs og tenkte, her blir det trangt. Fordi byen den var full av folk som hadde reist langt. Hun kikket bort på Josef og sa, hva skal vi gjøre? Han svarte, vi får stikke bort i herberget og spørre. Det lukter granbar og grandis, far har som vanlig. Planlagt for sent og er for blakk til å handle. Hakke vaska gulvene, bært noe ved. Men far har vært på senteret og stjert et juletre.